Ja, velkommen til Veas i det deilige vårværet. Takk skal du ha. Det er sykt. Dette er da Norges største, hva skal jeg si, motor for avløpsbehandling. Det er et stort prosessanlegg bak oss, over 40 000 kvadratmeter. Altså Norges aller største og kanskje mest kompliserte avløpsrenseanlegg. Så skal dere få se hvordan vi renser avløpsvannet til Oslo, Asker og Bærum og Nesodden. Follow me! Det som er hovedmålet vårt er selvfølgelig å rense avløpsvannet så godt som mulig for innbyggerne. Så det er viktig for oss å få ut alt av nitrogen og fosfor og biorest og søppel, slik at Oslofjorden kan brukes som et rekreasjonsområde og ikke er med å ødelegge fjorden ytterligere. Så tilsetter vi kjemikalier, så bruker vi biologi. Det betyr at vi bruker bakterier med hjelp oss med nitrogenbehandlingen. Hvor ser de komplevelse som kommer opp her? Det er bakteriene som de pumper opp nitrogen, da. Altså mellom 70-80% av nitrogenen renser ut før det går ut i fjorden. En annen viktig oppgave for oss, det er å verdiskape på de ressursene som vi får inn til anlegget. Slammet det tar vi ut videre i prosessen til store utsortningstanker, og her har vi en utsortningsprosess hvor biogass dannes. Og bioresten som går ut derfra er et jordforbedringsprodukt. Den går ut til bøndene stort sett i Østfoldsområdet, der det brukes til korndyrking. Og da lager vi brød og korn. Dette er sirkulærøkonomi på sitt beste. Så da er vi oppe på biogassanlegget, hvor vi raffinerer biogassen, altså rågassen som har kommet fra utrotningen vår. Og nå har produktet gått fra å være avfall til å bli et råstoff, som faktisk har en verdi. Så her komprimerer og flytendegjør gassen, og det selges til drivstoffformål. Den flytende biogassen, det tilsvarer omtrent nesten 6 millioner liter diesel. Så har vi prøvd å regne litt på det, så et dobesøk ut fra vårt regnestykke, det kan drifte en buss 70 meter. Du ser også et strippinganlegg hvor det kommer en hvit røyksky ut av. Og det er nesten helt ren CO2. Og den går i atmosfæren i dag. Den tenker vi å ta tak i nå og raffinere videre. Og lage matkvalitet ut av. Og det betyr at vi kan lage produkter som for eksempel øl. Så vi har jo et eget datterselskap som heter Hup CO2. Så har vi laget en øl med Vettrebryggeri med CO2 fra en pilot på et anlegge. En gang du røper for Vettrepils er ganske digg. Ja, du er på Asker. Så innen 2030 så er målet vårt å fange 30% mer CO2 enn det totale fotavtrykket til driften vår er. Og fortjener kanskje en skål.